Så må lære til at nøygavnar steggajar. Det lærer jeg absolutt ikke. Og jeg skal si at det er hvor jeg ikke kan lære til, og hvor jeg ikke lærer til. Hvor jeg lærer til at her hur enn. Ja, men til tog Bibelen lærer det. Tar som lærer til nøygavnar steggajar, tar lærer ikke ratt. Er du lærdur til, så er du våren lærdur falsklærer. Og tog må jeg heldur si at det er sannløygan, så lorsta nu vel. Er du våren lærdur til at nøygavnar steggajar? Hvordan kan du så oppleva der? Hvordan kan du vanta a gengi inn ut der? Hvordan kunne du røkka til tøyn? Hvordan kunne du være en pastor av tøyn andalige løyve? Det kunne det ikke. Tøyn kristen løyve altså. Så er du ta høyla koppar av nokron version og i 4 Korint 13. 4 Korint 12 handlar allur nøygavnar. Andlige gavnar som det King James. 4 Korint 12 til ter nudjo andlige gavnar til å være ramseier opp, og ter det som fylgjande. 4 Korint 12 fra vers 8. Tøya til øyn veru given av andanon visdomsåre, til en annan kunnskaparåre, av hinnon sama andanon, til en annan trygv av sama andanon, til en annan gavurnar av grøying, flortal, av sama andanon, til en annan virkingen av kraftarverskon, til en annan profeti, til en annan grøyning av andon, til en annan imis slø av tungun, til en annan tøyingen av tungun. Her er nudjo nøygaver. Nudjo andlige gaver. Nu fer vi til 4 Korint 13, fra vers nudjo. Til her, og jeg tar sier at til høyle bare enda. Nei, det er det ikke. Skal si at det er kvui. 4 Korint 13, fra vers nudjo. Tog jeg vid kina i pørston, og vid profetera i pørston. Men ta i det som er fullkomme, ta skal det som er i pørston, være tidsi av. Ok, så øynafør skal det være tidsi av, det som er i pørston. Er det hent? Nei. Tog at vi er stendur. Ta jeg var baden, tala jeg som baden, skilte jeg som baden, hoksa jeg som baden, men ta jeg gjør det mevor, lei jeg av banslige luter. Vi er det? Tog at nu sutja vid og gjøkken et glær. Og glær til glas. Et glær skumligane. Men ta anlit til anlits. Ta nær, ta et av fullkomne komme. Ta skulle sutja anlit til anlits. Nu kjenner jeg parstvis, men ta skal jeg kjenne enn ta som òsne er kjentur. Men det er ikke øyde, ja. Ta kjenner du vel. Hvis du kjenner så vel som du er kjentur, ja, hver er det som kjenner det? Hver er det som kjenner til bånds? Det er godt. Og den der skal komme til at du skal kjenne så vel som du er kjentur sjálfur. Det vil si at kjenne alt til fullnar, her ongen pastor myrskur, ongen lønt, du kjenner alt, du sagt holdar myndina, til ongen hildi atur fra der. När vill det? När vill det? Jeg stendur at nu sutja vid og gjøk nok lær, skumliga, men ta anlit til anlits. Når kjent du sutja anlit til anlits? Ja, hvem er det du hikker etter? Nu sutja vid og gjøk nok lær. Hva er det glære? Det glære er Guds år. Til det som vi tidsjer gjøk noen. Kom du til Jakobsbrevet. Jakobsbrevet kapittel 8, 22 og 23. Men vere til gerarar årsins, og ikkje høyrarar øynans, svurgjande til kun sjálvar. Til at nekar vere en høyrare årsins, og ikkje en gerare,
han løykur manne skåande sitt naturliga anlit i en gläre. Han skåar sitt naturliga anlit i en gläre. Ta gläre vid hitje ui, det Guds år. Det som en speil vid hitje ui, som viser okkur sjálv. Ja, viser okkur sjálv, så ta gläre Guds år. Atur til 4:13. Nu søtja vi det gjør nok glær, skumligane. Vi røyna fæta tingene, vi vet ikke akkurat hvordan skal det til, hvordan kommer det til å genga, hvordan kommer alt det til å spille av, hvordan og kvært, hvordan verer trångten, hvordan verer tusenar rydje, hvordan verer alt det til vi nødgjær gjør, og avløysen at han har tatt, og alt det her, hvordan verer alt det her? Ja, men det kommer vi da søtja ta. Vi kan skilja alt, og ta kjem det som i pørsten av fattelig av være tidsi av. Men ta ver ikkje fyrir vi søtja anlit til anlits, og kjenna enn ta ein som vi sjálv er kjent. Hentet det ta i der 22 bøknar i Nysja Testamentet blir samlegar, utvaldar, og allar 6 bøknar kunde køra saman som øyna bøk, Vær ta alt ta fullkomna komi og vid ønske skilte vi ta til fullnar? Nei, ta kom spegelen saman til fullnar. Ta kom glære saman til fullnar, så vi bedre kunne søtje ting. Nei, tann det, ta i ui, skal jeg si at her, vi skulle søtja anlit til anlits og kjenna enn ta enn som vi sjálv er kjent, tids fyrir vi kommer til himmels. 100% sikkert. Ja, jeg var ikke hvordan klaukur to erst, men jeg var bare til at jeg kjenner ikke alt til fullnar. Og jeg søtja ikke anlit til anlits. Jeg søtja anlit til anlits, hva er det vi skal søtja anlit til anlits? Jo, til Jesus. Jeg søtja han skumligan i sin bøk, og jeg vil søtja han betre og betre. Og så kvar som i livet med kristenløv, så søtja han betre og betre. Han blev klarere og klarere åpenbæra over for meg. Men jeg søtja han anlit til anlit til ikke finne komme til himmels. Så jeg skriver stendur i 1. Johannesbrev, kapittel 3, vers 2. Hatt elskav, og nu er vi sinner Guds, og det bestest ikke enn hvert vi skulle være, bløyva, være vi ett. Men vi vet at han skal bestast, skulle vi være lujtjer honom, til vi skulle søtja han som han vi øren åren, anlit til anlits, og til å være, kunne søtja han anlit til anlits, og kunne snakka av han purasta, av brottet, ta mot være hun lujk, og i tannforstand at vi var uiklatten, uiklatt, opprøsna likame. Det er vi likame som ikke får gongur, durdar likame. Ta kunne vi søtja han anlit til anlits, ta vi lujk honom. Ta vi opprisen, ta vi for til himmels. Eller ta vi i tusenarruggen, hvordan det nu verer, i avløyganen. Så til her, ta fedel derfra. Så hvis vi fer atter til vers 8 her i 4:13, så sier han, velvild svøyker aldri, men hverst av være seg profetier, de skulle svøyja. Hverst av være seg tungur, de skulle halde opp et. Hverst av være seg kunnløyge, han skal kvarva bort. Kunnløyge. Tid som sier til at nøygavnar og avteknar, og det er ikke virka langur, tid er full kunnløyga, alt sånmål. Tid er full, proppfull og lærer, og tykker at lærer er falsk om disse ting. Det kan jeg si at det kun. Hun er dumtrande falsk. Ja. Nei, tungur skal halde opp et, ja. Men kunnløyge skal òsne kvarva bort. Det er at han kunnløyge til nu hever, han kunnløyge her a gjør, han er bare parstvis. Han er parstvis. Men alt
Alt bor i Guds åre. Men du kjenner ikke til fullnar. Det gjør du ikke. Men øyne for kjem du kjenner til fullnar, og ta skal til å være avtidje som er i pørstun. Og når vil det avtidje? Jeg vet at du sagt anlitt til anlitt, og kjenner så vel som du selv er kjentur. Eller ikke tro hvordan langt du ikke av bibelskola gale, men så vel kjenner du ikke. Det kan du bare fortelle deg. Så vel kjenner du altså ikke. Så at nøygavner, ja, det kommer øyne for at enda. Det er ikke for vi færre fra hese gjør. Sars du Jesus i Markus 16, sendte tar første lærersvannene ut av prætika, og han gav dem til lyft i at noen tekjen skulle fylltja. Ikke genge undan, det var ikke tekjene som det dreier seg om, men det skulle fylltja tøymon som tryggva. Markus 16, fra vers 15, eller 14. Så han byrstes han tøymon 11, som tar seg ut til mætar, og avtala i torfyr tørra vantrygg og herløg av hjärsta. Jeg tog at tar tro ikke tøymon som hadde se han etter at han var opprisen. Og han sier vi tar færre tid inn i atlan høymen og præter ikke gledebåskapen for kvargenskapen ikke. Det er første. Han og tror å være døptur skal være frelstur, men han og tror ikke skal være helldømtur. Damned. Dømtur til helvetes. Og hese tekjen skulle fylgja tøymen som tryggva. Og i navnet møyne skulle de kaste ut djevlar. De skulle tala av noen tungun. De skulle teka opp høggormar. Og om de drekje nekka deilig ting, de skal ikke seka de. De skulle legge hendur og at de sjuko, og de skulle koma fyrir seg. Nummer 5. Her 5 tekjen Jesus er givet okon. Han gav tøymen fyrst ut her. Han sendte tøyra prætika, og han sier, hese tekjen skulle fylgja tøymen som tryggva. Han avmarskade ikke på nekra måta. Han sendte tøyra ut, og tøy bøyen er kommet vågjare nyer, atlar atter, nyer til okkon i det, jeg vet røysten sendte ut av prætika, og vi har også nytt av lyftet, fra Jesu munne, eller ikke jo ikke Darby, Schofield og drumpar her og larstekon, fløyt av det. Det er lykka fort, Jesus Kristus sier at hese tekjen skulle fylgja tøymen som tryggva. For det første tøymen som er tryggvande, men for det neste tøymen som tryggva. Han sier ikke tøymen tryggvande, tøymen som tryggva. Tryggva kvarjon. Tryggva Guds åre. Tryggva tøy at hese tekjen fylgja tøymen. Trorst du tøy at hese tekjen fylgja der, så vil jeg deg fylgja der. Du lærd du til at de fattelen borster, og de ikke fylgja der, og du har teg ut under hjärsta, og du avnokta deg, ja, så fylgja deg der ikke. Og du kommer omgående sutja deg. Men trorst du til at de fylgja der, så fylgja deg der. Oppa Jesu egna år, så gjerra deg det. 5 ting. Kast ut djevlar, vi tar myndlag over Satan og ødlen her i hans herra. Lukas 12:16. Det som Jesus gav til fyrst og lærersvånden, det var også en giv jokkon. Det er ikke fattelig borstur. Lukas 12:16. Og tar seg til komme atter vi frøye, sigande, Herre, sjalt djevlaner underbrottelig i fri jokkon djøkken navntutt. Og han sier vi tar, skåa i Satan som snarljøs fattla fra himne. Så djevet til mått til å trakka av høggormar og spordrekar til ytlar antar, Satan og ytlar antar. Og iver ödlun måtte fudgjendans, ödlun måtte, ödlun valdi, ödlar kraft, fudgjendans, og ikke skal vi nøkrun mittlun møyna tikkun. Ikke skal vi nøkrun av nekran hatt skea tikkun. Men så setter han det høyla i perspektiv til han sier òsene, hevast hetta, og i Jesun fegnist ikkje at andaner underbrottlir i fyrtikon, men heldur fegnist av tog at tikkara nøvn oppskriva i himne. Det største, nummer 8, frelsan. Og til det som han sendte der ut vi, prætika gledebåskapen. For i ødlunskapen ikke noen, han som tror og være døptur skal være frelstur, ikke være vi ett, vi
Han som tror og vi døptur frelstur. Tu det vi frelstur. Frelstur. Og jeg har mått i vritt landon. Halleluja. Og hese 5 tekin Jesus har givet sin kyrkjo, tøm som tryggva. De kunne fylgja mer, tog jeg at jeg tryggva døy. Halleluja. Så det 17 Korint 12:12. 17 Korint 12:12. Noe annet som da sier til at tegnene var bare apostlar, bare til apostlarna, det passar iver høver ikke. 17 Korint 12:12, her stendur, sannelig tegnene av en apostle var virka i tikkene middelen. Tegnene av en apostle. Men det hvis du varst en apostel, så var det lukket som give at du heier seg tingene. Tog jeg tøyr, hadde fylst vi Jesus, tøy var opplærde personlig av honom, tøy hadde fylst vi honom 3,5 år, og var utsender av honom, og apostlene virka og en sluggar kraft og sluggar tjenest, at apostlategnene fylte dem og en særlig en hatt. Men så må vi bare spyrja spurningen, og igjen, var tegnene og nøygavner, var det avmarska til apostlaner? Absolutt ikke. Absolutt ikke til at løygmenn som ikke var apostlar, som ikke var eldstar eller pastorer eller neka som helst, vanlige løygmenn som Stefanus og Filippus Bayer opplevde til å genga i ande og kraft og gjøre under. Eller opplevde til at under hendt og vidtøymon, sagt du til ikke så at du gjerst under. Det ikke du som hever som øyda, at du finner at du kan bare bruke det akkurat som du vil. Nei, det som anden vil. Det som anden vil, og det som anden virkar. Ta løs vi her for Korint 12, Janne. Skal vi fære atter her? 4 Korint 12. 4 Korint 12. Vers 11. Men öll hese virkar hin øyni og same sjálvi anden, døylandi ut til kvønn mann fyrir seg, og så han vilje. Anden virkar da. Og hvis anden ikke virkar ut her, så kanst du prøve, og ta nyttar hun ikke. Så det hold som gjør det. Så du tog det så løsner at hevur du opplevd at disse tingene kunne av og til virka ut under løyve, så det sånn at du måst være høyreligur, du måst bia og boja, og så må anden bia til gjøre det. Han må sige hva han vil gjøre, og så du løyen, og du egentlig gjør det som han vil gjøre. Ta det han og gjør noe til, det ikke du som tar selv med lister. Det det omgående være, det var det kvørste ta, og jeg heldur nå, det det omgående være, det var det omgående. Det var omgående annet enn det, så som anden løyer. Lett jeg nå for at til gjerninger apostlene 6:8. Og Stefan, fotler av trygg og kraft, gjør det mykje under og kraftarversk mittlum faksins. Stefan, en vanlig løygmaver, en unger maver her. Fotler av trygg og kraft, gjør det mykje under og kraftarversk mittlum faksins. Jo, han gjør det da, men det var ikke han sjálfur, det var anden og i honom og vi honom. Ja. Gjerningar apostlene 8:6. Og følge vi øynene samleie gav gater etter de tingene som Filippus talaie, høyrande og suttjande kraftarversen som han gjør det. Ja, Filippus fører om han til Samario og prætka i Kristfyrtøymon, og stør under og kraftarversk hentet vi hånden hans her. Men han var også en løykmaver. Han var en løykmaver. Ja. 4 Korint 8, 22.
Til ett annat vers som tar bruka. Det är avnoktarner. Det är högt lärdo. Meatheads. Tar avnokta och avnokta och avnokta. Och tar argumenter halde inte vattnet. Det är så grunn och steinbort och skraltøm egentligen. 4 Korint 8:22. Ty jötaner kräver jag tecken och grekkaner söka efter visdom. Så säger jag det jag hick. Tecknene var given till jötaner. Tar baserat på hatt år jag har tar säga det. Att jötaner kräver jag tecken hick. Tecknene var bara till jötaner för att tar skuld tryggva Jesus. För att fromkyrkan skulle överhuvud tryggva tog virka och tecknene i Israel, men det är inte given till höjtningarna. Höjtningarna har bara visdom. Jag har sagt det här. Att det skralltömt och passar över hövur inte. Nej. Tog jag att låt mig finna det lukka på ja. Ja, det som skulle finna till i Romarbrevet 15. Fra vers 18, her sier Paulus såleis, «Tog at jeg vil ikke våga mer at tala om nøkker av tøym tinkunnen som Kristus hever ikke virka vi mer, til at gjøre høytningarna lytnar vi åre og gjer. Åre, han fører vi åre noen fyrst, men så var det gjerer òsne, og varst det hver at her gjeren er vevro, undergjerer. Han sier i vers 19, «Jøg noen mektig tekin og under, vi kraft anda Guds, så att fra Jerusalem och runt omkring ett Illyricum har vi ett fullnar prätika glädjebåskap Kristus. Vad det kvar Illyricum är? Längt in i Grekalandet. Paulus var höjtningatro på det. Läs gärningar av apostlarna och då särskilt det att alla stan här som Paulus kom har hänt under. Och i mittlen höjtningar, inte bara jötar, så att det passar inte som du säger att under är bara till jötarna. Att det helt slett inte vattnet. Att det är en kolsvörst liggen. Och hit har vi i Galaterbrevet. Men jag nu Galatia. Här ständer sålös i kapitel 3 vers 5. Han tessvägna som tjänar till tikkun andan och virkar kraftar gerir tikkara mittlun. Geran til vi gjerning og lauaren eller vi høyring troaren her. Og i Galatia, det var ikke bare i Korint at jeg hadde opplevet her at anden var helt ute i det og slukan hot at nøygana fungerar og der fungerar av øysene i Galatia. Høyle anden virka i under og kraftar gerir i mittlen teg. Og i Grekalandet, i Galatia, ja, tog at de hadde finnet Guds år, og de tro døy, og de tro oss ned, at disse teksten fyllt at de som tryggva. Og er to en slukker som ikke trost, så fyllt at de ikke her. Gjør så vel. Jeg må gjøre der et vers som jeg leip om, eller til vårt, det var, jeg helt ikke det var særlig vesentligt akkurat, jeg leste altså ikke til 4 Korint 13, vers 11. Og jeg vet at han som leser det, han kan forstanda det som at det er en lærdom hvor det varst. Det er møtast og blir sterskere inntil man ikke langt har bruk for jassen her. Hatt av de første tingene, nå legger jeg til av. Vi tar ikke bruk for jassen her. Har du ikke bruk for tog at holde anden tala til den? Har du ikke bruk for tog at kunne bya i tungen og bli oppbygdur? Paulus som gav okkon i 13 brøvene i Nya testamentet, han sier at han taler i mer i tungen enn tar atler. Og det er truslu av tungen. Nummer 8, det er bønarmalet. Det er det som ungen skiler utan god. Det er det som du byr, bønarmalet. Nummer 2 er at det kommer en tunga fram i kyrkjene. Hon ofta ljauar herrar, taljauar herrar og kraftigare mor fullt ut enn ta en byr, tar det mor tamt og spakt.
Ta det kommer som en bådskaper, ta det som en lover. Og alt vet at her kommer en bådskaper. Og ta djevor, hvis jeg har andre virka til, så djever han tøyingene til omkran. Onkel for tøyingene, og så djever han tøyingene fram. Men han som gav tungene, han kan gå få tøyingene sjølver, og djeve henne. Det tredje det som sutjer gjerningen av Apostlene 2, det her som tar tala bøgnløs av tungumalen tja folk som her og kjent om tungumalen som de skilja. Ta det som en bådskaper, ta egentlig hevet at det funksjonene at det bæg en bådskaper og tøying og i øynene. Det at tala i tungen. Så her truslo av tungen. Huks om det neste før du hører en spottare sier til at vi som taler i tungen, vi bare blabra. Det er blabra, hatt ikke et mål, og ikke skilja sånn. Ja, ta jo du bare hørst okra bønarmal. Og hva vi sier, det vet jeg ikke. Jo, jeg får vi kvart tøyingen av det. Vi kvart tar jeg av bygget, så får jeg tøyingen av det. Men jeg vet slett ikke hva det sier. Men jeg vet bare til at jeg føler til i min innere menneske, tar jeg bygget tungen i 20 minutter, at det blir en oppbygdur. Det blir en oppbygdur, akkurat som det stendig skriva. Men lett dere lese her i 4 Korinter 13, vers 11, det det som skulle komme til. Ta jeg var baden, tala jeg som baden, skilte jeg som baden, hoksa jeg som baden. Men ta jeg gjørdest medvor, leie jeg av banslige luter. Her seter han til å høyla opp at her ver altså en gang fra til fyrsta, fra fromkirkene, inn til tusenarrujt, ta vi så ikke anlitt til anlitt, kjenne til fullnar, og som vi selv kjent. Det vil si, altså han sier, her en møting, ja, at man møtast, man gir en boning, men ta i gjørdes med hvor lei banslige loder av. Han sier bare til at det akkurat som, ta du våre med hvor, så legger du banslige loder av. Så at immun til det fullkomna, så ver det fyrsta, eller sier tingene her, det jo som banslige loder. Men du kanst ikke stegge her og bare si, jeg hikk, hatt det inntil Bibelen kom, og ta hadde det bruk for tungotel og tøying, det hadde ikke alle skriftene, det hadde ikke alt det høyla. Nei, men det kanst du ikke sige. Til neste verset sier han, til at nå sutja vi og gjør nok lær skumligane. Og det lær Guds år, som vi hittir gjør som en spegel, og vi sutja skumliga, vi røyna tøye så ting, vi røyna å få retta sammanheng, røtt og lære og så videre, det skulle vi gjøre. Men til årsak av de tingene han sier her, men ta anlitt til anlitts. Nå sutja vi skumligane, nå kjenner vi pastus, men ta anlitt til anlitts. Det hendte ikke år 300 at skriften ble samla. Det hendte ikke ta i reformasjonen hendte, og det hendte ikke hendte enn. Sjalt om du hever alle skriftene, det kjent enn. Men ta anlitt til anlitt. Nå kjenner jeg pastvis, men ta skal jeg kjenne enn ta som øysene kjendur. Ja, hver det som kjenner det? Det god. Du skal kjenne så vel disse tingene som du røyner å hitja innui. Nå, du er ikke skummelige. Hvis det skummelig ute, du røyner at hitja, så sørst du noen ting, du sør fjallig her, du sør her et ljøs, gonger nekkar her, et folk, du vorst ikke. Hvert kjem du kanskje siglande i møte gjennom landet, du ikke vorst hva det her, så måst du hitja rævlig vel til skumlet, og du sørst ikke. Du sørst ikke. Men ta skal jeg kjenne en ta som øysene, som øysene kjentur. Det er ikke øyde, ja. Det er ikke øyde, ja. Kjenna så vel som du er kjentur, og suttje anlitt til anlitts. Ja, hvem det som kjenner det? Ja, det er godt. Så du skal kjenne lukka så vel som han kjenner til han skal gjøre det fullkomna kunnløyga. Og suttje anlitt til anlitts, ja, hvem det du hever vi å gjøre? Det er godt. Du skal suttje han anlitt til anlitts, når sagt han anlitt til anlitts? Det er ikke fint du kommer til himmelsk. Så hatt det ta du kommer til himmels, ta fatla nøygavnar borstur.